Ja, jeg heter Berit Aas. Jeg bor i Norge og har vært professor i sosialpsykologi i mange år. Senere samfunnsforskning med både økonomi og med statsvitenskap og litt av hvert. Jeg har sittet på det norske Stortinget og var den første kvinnelige politiske leder i Norge. I dag er det den 29. mai, og jeg sitter her i mitt hjem i Asker i Norge og skal forsøke å formidle noe som er ganske vanskelig. Fordi at det er nokså kjent at klovner ofte har en veldig tragisk bakgrunn. Og jeg husker veldig godt at det var en natt hvor jeg lå og spekulerte og var veldig bekymret på hvordan jeg ville opptre under tortur. Og da har vi en seng hvor vi ligger i hver vår ende, og jeg husker min mann ropte til meg, «Kan du ikke vente til det skjer?» Og han kom med en eller annen morsom bemerkning, og jeg sovnet og var fornøyd. Men senere så har hans venner i en klubb som han har av og til spurt, hvordan er det å være gift med hun Berit Aas? Og da har han en gang sagt, har det blitt meg fortalt, dere forstår at jeg er gift med en klovn. Og i det lå det ikke bare at jeg klovner og lager spillopper, men når jeg synes at verden er aldeles gal. Altså, når det ikke er noe vett og forstand i noen ting, da er det nesten som det automatisk slår inn en eller annen kraft eller en energi som får meg til å le. Og i det jeg ler, så vet jeg at det dukker opp at jeg gjør noe med kropp, eller med hodet, eller det er noen kroppsspråks ytringer, og av og til blir det til en hel historie. Og jeg tenkte kanskje at jeg skulle ta noen av de historiene. Og den første tror jeg vil ta i forhold til at jeg faktisk var et medlem av kommunestyret i Asker. Og av forskjellige grunner så kom jeg meg inn i de to aller mest viktige komiteene. Og det er bygningsrådet, altså at du bestemmer over jordarealer og infrastruktur og det hele, og vann og kloakk. Og det andre er rett og slett i selve formannskapet, som bestemmer over absolutt alle pengene. Men denne gangen så satt jeg da, fordi jeg i mange, mange år hadde holdt på med trafikksikkerhetsforskning under den store ulykkesforskningsoppdraget som jeg hadde fra Norsk Forskningsråd. Og da hadde jeg laget et kart av min egen kommune og merket av alle de stedene hvor det var skjedd alvorlige legemsbeskadigelser, altså med invaliditet til følge, og der hvor det var blitt kjørt ned folk. Og dette gjorde jeg også fordi at kommunen var litt interessert i det, fordi vi var den tredje verste kommunen når det gjaldt rett og slett trafikksikkerhet i Norge. Og det var ikke så rart, for det var så rike mennesker som bodde her, og etter krigen så kjøpte de store amerikanske biler, og vi hadde hverken fortau eller tunneller eller gangbroer, vi hadde ingenting. Så vi kjørte ned folk uansett hvor vi var i hele denne kommunen. Men jeg laget da dette kartet, og da fant jeg ut at de to verste veiene, det var en Drammensvei som går gjennom Asker, fra Oslo til Drammen. Der var det som het black spots, det vil si at det var spesielle steder hvor mange mennesker var blitt skadet. Men vi hadde et annet sted, og det var på min vei som gikk fra Oslo til Slemmestad, langs fjorden. Og der var det særdeles mange ulykker,
fordi at kuperingen eller geografien i min kommune er slik at det er mange sånne små daler som ender opp nede i Slemmestadveien. Og Asker er et snøhull, sånn at da er det store kanter på hver side når en sånn liten vei kommer ut. Sånn at det er umulig nesten å se for en nok så hurtigkjørende trafikk på Slemmestadveien at det kommer biler eller mennesker ut. Og dermed så gikk jeg til politiet, og så sa jeg, vi må jo få opp noen skilt hvor det står at trafikken må stoppe. Og riktig nok i denne fylkesorienteringen om farlige veier i Akershus fylke, så sto denne Slemmestadveien som nummer én. Jeg tenkte, dette må vi da stoppe. Og så sa jeg, vi får sette et fullstendig stoppskilt der. Og så sa de, ja, vi har prøvd å gjøre dette lenge. Men det er så stor uenighet mellom veimyndighetene og politiet. For veimyndighetene vil ha et slags skilt som heter full stopp. Og vi vil ha et annet skilt som heter vikepliktskilt. Og vi kan ikke bli enige. Så hvert år i mange år har vi flyttet Slemmestad litt ned. For vi kan ikke få tatt beslutningen. Så sa jeg, hør her, karer, sier jeg. Kan dere ikke ta annenhver gang? Altså, et skilt et sted, og det andre stedet, og det første stedet. Og de så på meg som om jeg var verdens galeste menneske. Og dette har jeg da fortalt veimyndigheter et par ganger, og da ler de fryktelig. Så det var liksom denne tendensen til å slå tilbake med et eller annet, som er altså mulig. Under den overskrift at det er da bedre å redde mennesker enn å bli enige om skiltene. Men det er veldig vanskelig fordi at skiltreglene de gis fra Genève. Og man kan ikke i noe europeisk land fravike dette med skilter. Og skilter det, jeg ble veldig bekymret etter hvert om disse skiltene. Så jeg reiste til Sverige og snakket med statsministeren, senere statsminister Olof Palme, som da var samferdselsminister. Fordi at vi har også ved våre veioverganger, så har vi faktisk et skilt som er rundt, med rød strek rundt, og så en mann som går. Og da er det at folk som ikke har tatt førerprøve, eller barn, eller gamle, de tror at det er der de kan gå. Det er bare de som har tatt førerprøven, som vet at når vi har et skilt med rød ring rundt, så er det et fareskilt. Så jeg sa, vi må sette en strek, sa jeg, i Norge over den. Nei, det kan vi ikke. Fordi at skiltene er fra Genève. Og derfor reiste jeg over til samferdselsministeren i Sverige og sa, hva gjør du? Og så sa han, selvfølgelig setter jeg en strek over, sa han. For når det er satt en strek over for eksempel en U, så vet folk at det ikke er lov til å gjøre en U-sving. Og når vi setter en strek over den, så skjønner folk at her må du ikke gå. Og jeg reiste tilbake til norske veimyndigheter, og jeg sa, den svenske samferdselsministeren, han setter en strek over. Ja, men det er Sverige, sa de. De gjør så mye rart. Så sa jeg, da vil jeg gjøre en undersøkelse. Og jeg fikk lov til å gjøre en stor undersøkelse hvor et representativt utvalg av voksne norske mennesker ble spurt. Og de ble spurt om betydningen av forskjellige skilter. Men halvparten ble spurt hvor det var et skilt som ikke hadde strek. Og halvparten ble spurt over en skiltmengde hvor akkurat det skiltet hadde en strek. Og da det kom ut resultatet, så svarte alle, her skal du ikke gå,
der hvor det var en strek, og så svarte disse, som var en forskjellig befolkning, der var det mange voksne, gamle, som sa, ja, her kan du gå over. Så jeg altså måtte gjøre en forskning i Norge for å få veimyndighetene opptatt av dette. Og jeg tror faktisk det gikk til i 1980-årene før de ble enige om å sette en strek over denne mannen. Men det hadde en konsekvens som var ganske latterlig. Fordi at da begynte man å bygge sånne gangveier og overganger og så videre. Men særlig over broene og tunnelene, så satte de opp et skilt som også var rundt. Men det hadde blå ring rundt seg. Og der var det et voksent menneske og et barn som gikk. Og så laget jeg da en liten sketsj, hvor jeg hadde denne med den røde ringen, og hvor folk sa, nei, det er fareskilt, der må vi ikke gå, og det er lunt. For det gikk inn da i skoleopplysningen. Og så ser vi de samme to menneskene komme dit hvor det står et blått skilt. Nei, her kan vi ikke gå, for de har også en ring rundt seg, og det er også rundt. Så altså, dette med å se hvor idiotisk veldig mange ting var, det gjorde da at jeg ofte svippet over, og det gjorde jeg også før jeg ble politiker. Men det er vel i politikken jeg har gjort mest av det. Og den gangen som vi bestemte oss at kvinnene ville ta makten her i Asker, og vi ville ha et flertall, og vi visste hvordan vi skulle gjøre det, og vi ble et flertall, så var det at på valg, når vi holdt valg før det, så var jeg også i en slik litt sånn opprørt situasjon. Og jeg hørte på alle disse valgtalene som fant sted rundt omkring på alle hjørner og alle torg og alle små forsamlingssaler. Så tenkte jeg, nei, her må det noe annet til. Jeg satt ved et veldig interessant bord her, for jeg hadde den amerikanske helseminister på besøk og jeg var til lunsj. Og så hadde jeg også lovet at jeg skulle holde valgtale oppe i Akers, i Asker sentrum, på torget der. Så jeg var veldig i tvil, men jeg hadde en mann som var flink, veldig flink til å ta over, og veldig flink til å lage mat. Så jeg spurte om jeg kunne få 20 minutter fri. Kanskje en halv time, sa jeg. Jo da, det skulle jeg få. Og så gikk jeg inn på WC og diktet en sang. Dro fort opp i Asker med den lille Citroenen min. Og der var det masse folk. Og de sto på Asker torg. Og midt på torget sto det en bjørk som faktisk var tørket inn. Så den sto der med nakne, og dette var jo da på sen sommerstid, ikke sant? Vi har valget i september. Så det sto der da fullstendig ødelagt. Og så tok jeg da denne roperten, og så tok jeg frem arket på det jeg hadde skrevet da jeg gikk inn på WC-kort, og så sang jeg. Og denne sangen, den har gått altså som en landeplage både i Sverige og Danmark. Og de har oversatt den, og de har lagt til et vers og trukket for et vers. Og jeg tenkte at nå skal jeg synge den for deg. Og den er veldig lett å lære, for det er en veldig kjent barnemelodi. Sov, dukke Lise, sov og bli stor. For mens du sover... Ja, nei, akkurat nå så falt det ut av hodet mitt, så jeg må tenke meg om litt grann til. Sov, dukke Lise, sov og bli stor. Og mens du sover, styrer din bror
planlegger veier, bygger bedrift, sov dukke Lise, sov og bli gift. Sov dukke Lise, sov og bli stor, og mens du sover, er du blitt mor. Kanskje du fikk ditt barn på klinikk, vær da takknemlig for alt du fikk. Sov dukke Lise, der står et tre, som du iblant kan glede deg ved. De andre gikk dukken i kull, os og bly. Sov dukke Lise, slumre på ny. Sov dukke Lise, sov og bli stor. Og mens du sover, ødes din jord. Fisken i havet, fuglen på gren, sakte forødes en etter en. Derfor, min Lise, må du stå opp, rope et varsko, kreve et stopp, handle for deg med sang og med ord, redde og barnas og menneskenes jord, noe sånt nå. Det er ikke helt sånn på slutten. Men så satt jeg ned den der mikrofonen, og så sa jeg: alle andre lover dere trivsel og gode ting i den tiden de skal sitte på Stortinget eller i kommunestyret. Men jeg syns det kan være like godt at dere har det litt morsomt akkurat nå. Takk for oppmerksomheten. Og denne ble jo sunget over hele Danmark, Sverige og Norge, altså. Og dette var jo en mye, hva skal jeg si, enklere og mer ufarlig måte å forholde seg på. Men allikevel så ble det nå slik da at jeg fikk enormt med stemmer. Og jeg tror det også sier oss litt grann om enkeltheten i et elektorat. Altså, det er hvordan kandidaten ser ut, fører seg, hvilken god stemning kandidaten gir i velgerens sjel, som ofte spiller en avgjørende rolle. Og kanskje ikke vanskelige politiske temaer. I alle fall for den store gruppen som ikke helt har bestemt seg, og som er bevegelig. Men det skjedde som sagt nok så mye, og jeg tenkte jeg skulle fortelle en historie som virkelig er helt vanvittig. Jeg ble invitert til å komme til Mexico City og delta, ikke i 1975 i den store FN-konferansen, men i et program som skulle gå året før, om kvinnekultur. Og da skulle ikke bare jeg komme, men Susan Sontag og Kate Millett, som er ganske store berømtheter. Og de hadde to advokater fra Italia, som hadde jobbet med kvotering. Og de hadde en fra Mexico City, også en kvinnelig jurist, som var opptatt av kvinners rettigheter. Og vi skulle lage tre programmer på 2 timer. Og det var et ganske stort oppdrag. Og det var i 1974. Da hadde jeg vært i politikken ganske lenge. Så jeg fikk faktisk fri fra Stortinget for å sette meg på et fly og dra via New York til da Mexico City. Og jeg gikk om bord på flyet. Forferdelig hodeverk. Jeg hadde så vondt i hodet at jeg trodde det skulle sprenges. Og jeg landet da i New York og ventet på flyet til Mexico City. Og det jeg ventet og ventet og ventet, for det var en tornado på vei. Så de turde ikke gå til fast tid. Jeg skulle ha vært der nede sånn på 8-tiden. Men det flyet som nå gikk, det gikk klokken, ja, det gikk sånn at jeg var der nede ved midnatt.
Og jeg hadde fremdeles forferdelig vondt i hodet. Og jeg hadde en førsteklasses billett. Men jeg sa jeg må få lov til å ligge på gangen. Og det fikk jeg lov til faktisk, med noen slags sikkerhetsseler og sånn. Og så kom jeg da til Mexico City, og så blir jeg holdt tilbake. Og jeg er da den siste som går ut, og da er det rød løper. Og så står det en mann med blanke knapper, og med fin hilsen og greier, og bøyer seg og sier «Velkommen, velkommen, Mrs. Aas». Så sier jeg «I am so sorry. The television had to leave because you came so late. And also the representatives of the city, they have left», I said. «But you know, we have rearranged it so you have all these kind of appointments tomorrow morning». «Who do you think I am?» I said. «The mayor of Oslo», he said. And I really had a very little moment of hesitation where I think, should I behave as the mayor of Oslo or should I tell him the truth? And there had been so many kinds of episodes where they said, Berit Aas, she's an emotional person. She does funny things, you know. And that did give me very much status among politicians. So I thought, I don't dare. So I said, but I am not the mayor of Oslo. This is a mistake. And you have to in some way avoid, I mean, I can't have all these appointments. Jeg snakker jo på engelsk nå da. Men det jeg sa rett og slett at jeg er ikke ordføreren i Oslo. Men de hadde jo bestilt en fantastisk suite til meg på det aller beste hotellet. Tre rom, hvor det var busker med krysantemum og busker med nelliker. Og det var altså pyntet, og det var så vidunderlig alt sammen. Og det var store fruktfat og greier. Og jeg ble nok kjørt dit midt på natta da. Men jeg tenkte, hva er det som har skjedd? Og så skjønte jeg det. Vi var i en periode hvor den meksikanske regjering sendte kunstnere ut som ambassadører. Og til Norge hadde de sendt en berømt danser. Og en dame som het Hanna Kvanmo og jeg, vi var til ambassadebesøk i den Meksiko-ambassaden svært ofte. For denne relativt unge danseren var en veldig morsom fyr. Så når jeg har fylt ut mitt visum, så har han sannsynligvis sittet der, og så har han tenkt, ja, hvem var hun Berit Aas da? Var ikke hun var hun ikke ordfører eller noe sånt nå? Jeg var varaordfører i Asker da. Nei, det var ikke fint nok, tenkte han, så skrev ordfører han, i stedet for varaordfører. Og så, hvor var det hun var hen da? Ja, var det ikke i Oslo da? Så skriver han Oslo. Og så kommer jeg altså til Mexico City som ordfører i Oslo. Som da det er laget avtaler med ordføreren i Mexico City. Og jeg skal møte pressen. Og jeg skal på TV som ordfører. Og jeg tenker, dette går ikke. Dette går ikke. Og jeg fikk jo bo på det nydelige stedet hele tiden jeg var der. Og det var en fantastisk opplevelse med disse damene. Og jeg løste noen problemer for disse TV-folkene også. Som gjorde at jeg fikk gratulasjoner hver fødselsdag i 10 år. Men vitsen var at jeg sa, jeg er ikke Oslos ordfører. Men vi gjorde disse programmene da i et kjempearkeologisk museum foran de store azteker og maya-figurene. Det var fantastiske programmer. Og det var, de skulle sendes året etter da FN hadde sin store kvinnekonferanse.
Men da jeg kom hjem, så møtte jeg Oslos ordfører. Og han het Brynjulf Bulv, og jeg sa. Fortalte denne historien, og så sa han. Nei, men kjære deg, Berit, og sa han. Kunne du ikke ha gjort det, sa han. Så dette med å oppleve disse tingene, det er noe ganske merkelig da. Og jeg hadde opplevd en sånn merkelig ting før i New York. For da jeg første gang kom inn på det norske storting, så sendte de meg på høsten 1973 under den store oljeboikotten til New York. Og da bodde jeg et sted som mange delegater bodde, som het Beckman Tower. Det ligger like i nærheten av selve FN-bygget. Men jeg drev og tok med meg til New York en stor brasj, er det det heter? Brasj, altså en sånn stor fiolin. Den halvstore. Cello. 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 Og da reiste jeg sammen med 6 menn fra andre partier, og de sa, har du med deg en cello? Ja. Ja, jeg må øve, sa jeg. Jeg må øve. Jeg må øve hver dag. Så jeg må ha med den. Men det var jo ikke sannheten. Sannheten var at jeg hadde 2 venner som var ganske fattige, og som sa det at vi har hørt at hvis du selger den i New York, så får du mye mer penger for den enn hvis vi selger den i Norge. Så jeg innstilte meg på å dra rundt til musikkhandlere i New York og prøve å få solgt denne celloen, jeg. Men jeg måtte jo si noe annet da, til de jeg reiste sammen med. Så jeg måtte øve hver dag. Og alle de dagene jeg var der, så spurte de, ja, blir du bedre da? Ja, jeg blir litt bedre. Kan du spille litt for oss da? Nei, jeg er ikke blitt flink nok, sa jeg, vet du. Og alle sammen trodde at jeg satt og øvde på den celloen om kveldene, vet du. Mens jeg sprang som en tulling rundt i New York for å få solgt den. Og det viste seg at jeg fikk jo ikke et øre mer enn det som man kunne få i Norge. Så dermed måtte jeg ha den med meg hjem igjen. Og dermed så ble jo denne historien, den ble jo helt troverdig. Så når jeg møter de folka der, akkurat de mennene, møtte de årene etter, så sa de, spiller du cello enda? Og der er det er sånne ting som jeg lander oppi. Plutselig så er jeg oppi en situasjon hvor jeg ikke helt har styringa, og hvor det kanskje skjer noe som er litt ubehagelig, eller det er noen som er i krise, og da slår jeg til. Og da finner jeg på et eller annet som gjør at akkurat det ubehagelige og det vanskelige, at det liksom blir, det blir borte i lufta. Så jeg tror nok dette med klovneriet mitt, det har sin forankring i at jeg alltid gjort det der. Jeg gjorde det som unge, og jeg gjorde det som student, og jeg fikk liksom plutselig oppmerksomheten vekk fra det som var vanskelig. Men det hender jo også at du må planlegge det lite grann. Og akkurat som den dagen hvor jeg hadde da den amerikanske helseminister på plass, samt hele det norske tobakksskaderådet, for jeg satt jo der da, sammen, også bare med menn. Det norske tobakksskaderådet, og det var ingen av de mennene som kunne ha ham til lunsj, så jeg sa han får komme ut til meg da, og så skal vi lage lunsjen her. Og det var den lunsjen jeg forsvant for, da jeg gikk opp og holdt min valgtale oppe på Asker Torg og sang den sangen som jeg hadde skrevet mens jeg satt på toalettlokket. Så det er nå en ting. Men da vi kom inn i formannskapet og bygningsråd og så videre, så hadde jeg jo kommet i disse 2 komiteene. Og det var veldig mange kvinner, for vi var et flertall. Og likevel så greide disse mennene å få til nesten i de fleste komiteer at vi var én mindre kvinne enn mann. Og jeg tenkte at jeg skulle fortelle deg en spesiell liten ting om en gang vi ble så forarget.
For det var altså i Asker kommune var det noe som het Lions Club. Det er en slags Rotary. Og de hadde kjøpt en statue av en ung kunstner som var en naken ung pike. Og jeg tror ikke de visste helt hvor de skulle gjøre av den, så det kom et brev til forbandskapet hvor vi satt 5 kvinner og 6 menn. Og det brevet var nesten pornografisk. Fordi at det skjenket denne nøgne unge piken til Asker kommune som en erkjentlighet til kvinnene, fordi vi hadde blitt så sterke politisk. Altså det var litt annerledes formulert. Men de beskrev da hvordan de ville ha henne plassert. De ville ha henne plassert i noen busker utenfor et stort sånt, lokale som het Vennskapen, som hadde tidligere vært det tidligere kommunestyrestedet. Og så skulle hun der stå i intim kontakt med befolkningen. Ja. Dette gjorde oss ganske forbanna. Og hun som faktisk var, hun var sykepleierske, og hun var kona til Lions. Hun ble veldig sint. Så i pausen så kom hun til meg og så sa hun, kan ikke du skaffe en sånn mannsfigur da, Berit, sa hun. Ja, hva mener du da, sa jeg. Ja, kan du ikke gå på anatomen, sa hun. Vi psykologer, vi hadde kurs på anatomen. Og så kan du skaffe en sånn figur. Så kan vi også gi en statue til kommunen. Ja, men er du sprøytegal da, sa jeg. Vi kan da ikke ta et lik opp av formalinen. Nei, jeg mener ikke det, sa jeg. Jeg mener en sånn en skikkelse som du kan åpne opp, og så ser du alle tarmene og sånn, sånn. En sånn stor dukke som de bruker i undervisningen av medisiner. Om du skjønner, den er fryktelig dyr, den, sa jeg. Og ikke før hadde hun vært der, så kom en av de lederne fra Høyre, begge disse to var fra Høyre, fra det motsatte politiske spektrum av meg. Og hun sa, nei, det her finner vi oss ikke i. Jeg går til en grafiker, og så ber jeg han om å lage et grafisk blad av en naken kvinne. Ja, det hadde hun også gjort, og så hadde han sagt, ja, jeg har ikke noe sånt nakenbilde, jeg sa. Ja, det får du finne dame, og så får du lage det, da, sa hun. Så skal vi gi det på en torskemiddag. For det er en torskemiddag hvert år, like før jul, for alle kommuneansatte, og for alle i kommunestyret, og for alle de gamle som skal gå av, som får juleglede, og massevis av folk som er tilknyttet kommunen, så denne middagen er, den var opp til 100-120 stykker. Og så, jeg husker ikke om det var Marie fra Høyre eller meg som fant ut at vi kunne kjøpe en manneken. Men de var også forferdelig dyre. Det er sånne som du bruker til å sette klær på, ikke sant, i vinduene når du skal selge en dress eller noe sånt. Så gikk vi ned til midt i Asker sentrum, for der var det en klesbutikk. Og der hadde de faktisk et manneken som var ødelagt. Han hadde hull i ryggen og brukken arm og litt sånn forskjellig. Og han skulle vi få for 360 kroner. Så jeg tror det var Marie og jeg som skillinget sammen til 360 kroner, for det var ikke så mange av de damene som hadde jobb. Så kjøpte vi den. Og så gikk vi opp til en kunstner som er ganske kjent, og laget et maleri som jeg har der, og hun var veldig kjent for også dette med å drive med dokketeater, og lage dokker. Så vi leverte denne ødelagte manneken til henne, og så sa vi, du får gjøre den i stand. Ja, sa hun, men da må dere investere i gullmaling og i lim og i litt skumgummi, altså skumplastikk. Ja, vi gjorde det, og vi dro opp til henne og vi leverte det hele. Og det som da skjedde var at vi så jo ikke denne gubben igjen da, før hun faktisk var ferdig med den. Og da hadde Marie noen sånne nydelige laken i pastellfarver, og de hadde vi levert, sånn at vi hadde
hadde ham innhyllet i pastellakner med snor rundt halsen og snor rundt livet og snor rundt anklene. Så når vi da skulle overrekke denne på torskemiddagen, så kom det tre damer fra tre forskjellige partier, kom bærende inn med han i lakenene, på ryggen, bort til et bord som sto i enden av denne store salen, og plasserte han der. Og siden jeg var varaordfører, så var jeg også den som tok ordet, og så sa jeg, vi er jo blitt så veldig beæret med en statue, fordi vi er så dyktige kvinnelige politikere. Men vi må jo innrømme at det har vært meget dyktige mannlige politikere i denne kommunen i alle år. Og de burde jo også ha litt en erkjentlighet. Så vi har da laget en klubb som ikke heter Lions Club, men den heter Tigerinnenes Klubb, The Tigers' Club. Og fru Ragnhild, hun er da sekretær, og hun har ordnet med det meste. Og jeg er forkvinne. Så nå vil vi gjerne at du ordfører, du kjære Jon Fossum, som vi setter så pris på, at du avduker vår gave. Og da hadde vi gjort mye på forhånd. Jeg hadde ringt til både Aftenposten, som er en veldig viktig avis, og Dagbladet, og Asker og Bærum Budstikke, og så har jeg sagt, nå må dere komme, for nå blir det gøy. Nå har vi funnet på noe veldig morsomt. Så de stilte opp med fotografer og med journalister og det hele. Og vil du se på hvordan han ser ut? Da det hele var over, så visste ingen hvor vi skulle gjøre av denne gutten, da, skjønner du. Så jeg har hatt han nede i et skap ned på odden her veldig lenge. Og da har fuglene spist opp håret på han. Og så har han mistet sitt vakre hode. Men dette var da denne fyren som vi overrakte. Og da hadde han ikke denne doktorsgreia på seg. Da var han helt nøgen. Og da teppet falt, da. Og da denne ordføreren så dette vidunderlige kunstverk, så svelget han dypt. Og så til slutt så sa han, jeg var meget imponert over at han greide å takle den situasjonen, altså. Han sa, mange takk, da, men jeg vil gjerne vite hvem kunstneren er. Og kunstneren satt faktisk i kommunestyret for Sosialistisk Folkeparti, og hun reiste seg, og så sa hun, og jeg synes hun var så gammel og rar, for hun var 54 år, så sa hun, ja, det er meg som er kunstneren, sa Janne Mykle. Og jeg vil gjerne vite hvem som har stått modell, sa ordføreren. Nei, jeg har ikke hatt noen modell. Jeg har tatt ham helt etter hukommelsen, sa Janne. Og dermed besvimte sognepresten, som jeg sier. Men det var ikke fullt så ille. Men det som skjedde var at det var jo enormt med fotografering. Og da ble han som var vaktmester, som også da liksom hadde ansvar for dette, han var helt fortvilet. Så han rev et blondeforkle av en av servitrisene, sprang opp og fikk dette forklet over de edlere deler. Og det som skjedde, folk var så forvirra. Og mennene var så ille berørt. Og det var en lege der, og det var en gynekolog der, og de satt ved siden av hverandre. Og da hørte en av de damene som var involvert og satt ved det lange, fine bordet, at de sa, hvorfor måtte de lage den så stor, sa de.
Men det interessante med denne figuren, det er jo faktisk det som skjedde etterpå. For han ble jo da stående der. Og disse mennene, de drakk enormt. Og de var liksom litt ut av seg. Men de skjønte jo ikke symbolikken. At kvinnelig kjønn, det er offentlig og tilgjengelig. Men mannlig kjønn, det er eksklusivt og tildekket. Og dette gjelder i hele samfunnet. Så hva du kan gjøre med kvinnelig kjønn og pornografi og prostitusjon og sånn, det er helt i orden. Men altså, kom ikke og antyd noe om at mannen har et kjønnsorgan som av og til får han til å gå fra vettet. Med denne gullgutten skjedde det mye mer. For det første så ble han stående der ved flygelet, oppå det bordet. Og det ble en lang kveld med dans og med litt av hvert, men det var liksom, det lå en liten skygge over hele forsamlingen. For det var jo mest menn da. Men de gamle fikk sine julegleder og tittet bort på den figuren. Men så kom faktisk dagen etter, så kom fylkesordføreren på besøk med en del av sitt fylkespolitikere. Og de kom jo inn i salen og så denne gubben. Og de ristet på hodet, og så sa de, ja, det er det bare damene i Asker som kan finne på, sa de. Men vaktmesteren var veldig ille berørt. Så han bar gullgutten ned i kjelleren og satte ham i enden for en lang korridor. Og der sto han da. Og da sa Janne, ja, men jeg vil ha bilder av ham, sa han. Jeg vil ha flere fotografier av ham. Og da var det også at vi hadde en reklamemann som var vår venn, som kom med sitt fotografiapparat. Og så var det meg, og så ble vi ført ned i kjelleren av vaktmesteren. Og så sier Janne, du skjønner, han er mye finere enn dere tror, sa hun. Å ja, sa jeg. Ja, for jeg laget jo et lite ledd av lær. Sånn at under kaffen så kunne vi hatt et snortrekk, og så kunne vi trukket den opp. Men da sa Marie, nei, jeg tror det er nok. Så dette organ kom aldri i sin, hva skal jeg si, virkelige posisjon. Men de som sto og så på det, det var jo ikke bare Jan og jeg. Men det var jo også fotografen, og det var vaktmesteren. Og vaktmesteren stammet. Noen og hver kunne kanskje ha ønsket seg sånn et lite ledd av lær. Så ble det tatt bilder. Det ble tatt bilder uten forkle og med forkle. Og med meg ved siden av, og med, altså i det hele tatt, det var en kjempeserie med flotte bilder som ble tatt av denne reklamemannen, og han lo og koste seg. Og så var den scenen over. Og siden vi ikke visste hvor vi skulle gjøre av ham, så ble det til at jeg tok ham på mitt kontor inne på universitetet. Og det var i en bakgård bak en kirke på østkanten, og kontoret tilhørte egentlig Institutt for barnepsykologi, hvor lederen var en flott dame som het Åse Gruda Skar. Og vi lempet han inn i en bil, fikk han dit ut, bar ham opp i andre etasje, satte ham i hjørnet på mitt kontor. Jeg vet ikke hva det var som slo meg, men av en eller annen grunn så tok jeg et stort hvitt ark. Og så skrev jeg, mannen, menneskets beste venn. Og så lukket vi døren, og så ble det jul, og så glemte vi det meste. Inntil jeg kom tilbake den 15. januar til en rasende Åse Gruda Skar. Som sa, se og bli kvitt ham med en eneste gang, sa han. Vi vil ikke ha ham her.
Det er her, det er oldfruen på universitetet i Oslo har vært på besøk, og hun fikk sjokk. For hun gikk bort for å se om vi skulle ha nye gardiner. Og da hun snudde seg, så sto det en mann i hjørnet på kontoret ditt. Så jeg ringte til Marie, og vi fikk ham av gårde, altså. Det skjedde vel ikke så veldig mye mer ellers annet enn at de fant ut, jeg tror det kan ha vært selve butikken som fant ut at de kunne bruke ham nå som han var reparert. Men da ville de ha vekk en del av de der ekstrautstyret på ham. Så han ble vel sendt, og det fant vi ut, han ble sendt til et sånt laboratorium hvor de skulle skava. Og vi kastet oss i bilen, Marie og jeg, kom frem akkurat i det øyeblikket han lå på operasjonsbordet, tok og dro han til oss, og tok han med hjem hit igjen. Så dette eventyret med gullgutten, det gikk jo da som en løpill rundt omkring i mange ting, og særlig dette med at Aftenposten hadde retusjert vekk de edlere deler. Det gjorde Janne veldig sent, for hun sa han er et kunstprodukt, sa hun. Og de har ikke lov til å røre ved et kunstprodukt. Så hun drev og skrev brev og klaget og hele dette greiene der. Og til slutt så var det en ungdomsklubb som var med å få lov til å stille han ut på en kunstutstilling. Og det ble stilt ut. Og han eksisterer da i en biografi over Janne Mykle i full størrelse. Og til slutt så ble det til at han endte opp hos meg. Og jeg har hatt ham da nede i haven, og når vi har havefest her, så pleier vi å ta ham frem. Og som et lite dekorasjonselement. Og nå på min 85-årsdag, så insisterte de 50-60 menneskene som kom innom, nei, vi vil se gullgutten, vi vil se gullgutten. Så det hadde altså, og alltid har jeg gjentatt dette. Det at vi gjorde dette, det betyr altså at vi brøt noen tabuer for menn, altså mannlig kjønn. Det er ekstraordinært, det er excellent, det er tilhyllet, det er høyst privat. Men kvinnelig kjønn, det er offentlig og tilgjengelig for alle. Så det har denne undertonen av at vi vil illustrere et stort samfunnsproblem, at prostitusjon og pornografi og nakne kvinner, det finner vi alle steder. Men noe som i det hele tatt snakker om å ha bruksverdi av det mannlige kjønn, og en beslutningsmyndighet over det offentlige når det gjelder kvinner eller kvinnelige politikere, det er ikke der. Det er ikke der. Så dette var jo etterbyrden eller etterslepet av en sånn affære. Og da kom jeg også til å tenke på at det er et slags etterslep av den andre historien også. Nemlig den med at jeg prøvde å selge en cello i New York. For da jeg satt som delegat i annen komité der, så kan jeg ikke glemme hvordan det var slik at hele komiteen støttet det å få laget en FNs kvinnekonferanse i Mexico. Og i aller høyeste grad så var det da de mennene fra utviklingslandene som støttet det. Men det var noe annet, og det var at vi var der nøyaktig på den 10. desember da Nobels fredspris blir utdelt. Og da hadde jeg hørt at det skulle være en TV-sending, en overføring fra festivitasene rundt dette med utdelingen. Og blant annet skulle det skje ved at man hadde et opptak fra universitetsplassen, hvor da Nobelpristagerne skulle være, og hvor det skulle være et stort fakkeltog. Men den historien jeg fikk som fortalte meg at dette skulle skje, sa at det var jo kommunistene i Norge som protesterte på at Kissinger var en av de som skulle få fredsprisen.
Det var jo fire priser som ble delt ut samtidig. Og at han ville være der. Og da sa jeg, men dette er jo galt. Det var jo ikke kommunistene det. Det var jo noe helt annet. Og så kjente jeg da tilfeldigvis kona til en som hadde en stor TV-sender, eller TV-stasjon, som skulle ta opp dette. Og hvor da denne TV-utsendelsen nådde 17 millioner newyorkere. Så jeg sa til henne, kan du være så snill og så be mannen din om å gi meg et minutt etter denne fremsyningen, for jeg vil gjerne korrigere noe. Og det fikk hun til. Så jeg fikk da ordet like etter at dette skjedde, og så sier jeg, vil gjerne gjøre oppmerksom på at det var ikke kommunistene som gikk med fakkeltog. Kommunistene, de holdt seg i ro den dagen, men vi hadde en ung teolog som het Stålsett, som senere ble prest i Domkirken i Oslo. Men han satt i Genev for noe som het Kirkens Nødhjelp, tror jeg det het. Og han og noen andre syntes det var helt forferdelig at Kissinger, som jo var ansvarlig for krigen i Kambodsja litt av hvert, at han skulle få det. Så de hadde funnet en biskop Kamara i Latinamerika, som de syntes hadde gjort en kjempeinnsats, og som heller burde hatt det. Og ikke nok med det, men de hadde altså fått mange grupper i Norge til å samle nok penger som tilsvarte det Kissinger ville ha. Og det var den gruppen av studenter og av fredsaktivister og av tildels kristenfolk og så videre, som hadde bestemt seg for å gå i et protesttog frem til universitetsplassen hvis Kissinger innfant seg. Og de ville annonsere stort og offentlig at de heller ville gitt det til en annen person, nemlig til denne biskopen i Latinamerika. Så dette fikk jeg frem på 59 sekunder. Og det kom veldig klart frem, og Kissinger møtte for øvrig ikke opp en gang. Jeg vet ikke om han syntes det var galt at han fikk fredsprisen. Men vi har jo gitt denne fredsprisen til Obama og til folk som er i krig, og helt utenfor det som er Nobels ønske i sine statutter for utdelingen av den Nobelprisen. Men i alle fall, det skjedde altså. Det ble korrigert. Det gikk ut til 17 millioner newyorkere. Og så kommer jeg på FN-ambassaden. Alle landene hadde jo en FN-ambassade og en FN-ambassadør dagen etter. Og det var stille som i graven. Og da sa ambassadøren, som het Aalgaard, en veldig grei fyr, inn på mitt kontor ved oss. Og da fikk jeg igjen en leksjon om at det var norsk utenrikspolitikk jeg representerte. Ikke noe annet. Så sa jeg, skulle jeg ha løyet, sa jeg. Ut, sa han. Og det ble ikke noe mer snakk om dette. Men det betyr altså at veldig mange ting får en ettervirkning. Denne sangen som jeg tilfeldigvis holdt på Asker Torv, som jeg trodde ble holdt der og da og ikke noe senere, den ville de ha skrevet opp, og den ble sendt rundt. Og den ble sunget masse steder, og den kom inn i en bok om kvinnefrigjøring, hvor det sto ukjent forfatter. Og når jeg kom til Sverige, så sang de den, og så sto det ukjent forfatter. Så tok jeg ordet, og så sa jeg, vedkommende er ikke så ukjent, så det er meg. Og når jeg da hadde vært i Mexico City, så viser det seg altså at denne filmen av oss, den ble vist under kvinnekonferansen, og den har gått rundt mange andre steder. Den er dubbet, sånn at den er stort sett på spansk. Og når det gjelder akkurat dette med denne figuren, så har han altså vært en kunstgjenstand.
og stått utstilt. Og når jeg nå har ham i haven, og var 85 år for et år siden, så ville jo alle se gullgutten. Så egentlig burde skrives en liten historie om gullgutten. Men det jeg ønsker å si noe om er altså at det skjer vanligvis noe etterpå. Det er noen etterdønninger som da nærmest har opplysningseffekt eller øker kunnskap eller formidler noen prinsipper eller noe som kanskje ikke har vært sett før. Så det er ikke så veldig dumt det der med at det slår til. Nei, her må man gjøre noe. Her må folk le. Og dette med å få folk til å smile og le er veldig viktig for hukommelsen. Fordi at det er nemlig slik at hvis du skal ha ting husket, så bør du ofte ha en figur, en cello eller en statue, eller noe som rett og slett har objektskarakter. Men du må da også ha satt følelseslivet i gang. Hvis du smiler, hvis du ler, hvis dette er noe som er morsomt, hvis dette er noe som er nytt, hvis dette er noe som forskrekker eller forbauser, så setter det seg sterkere fast i hukommelsen.